Ja, die is hard en zo'n jeur. Het was, ik kom maar eerstje vullen met een vintal. Of wie vraagt ons om vullen met een vintal? Erop met dit, nou, die is er. Vullen met een vintal, Paulus hier is een lijst naar de heer van Vister Oerendem. Die er de selja tamparsteren op, ja, het is oerlijk lengt. Vullen met een vintal is oerlijk lengt. Og hvis man lukkar som setet opp, og det er faktisk flere bråk på jorden, da så er de oppreisningen av deg, jo, ja. Og fett, jeg er tjener for en akkurat, for rundt 15. Skulle vi færre prøve å lese han fra begynnelsen? Ja, jeg setet framfyrt ikke om brøver evangeliet. Hva kom det glede på dit? Evangeliet. Og hva er det som ligger i sånn navnet noen her? Evangeliet. Glede på inn. Som er kontjørt til tikkene, som tid eisne tog vi, som tid eisne standa ui, som tid eisne vera frelster vi, så sagt som tid halda fast vi årene. Helt fantastisk og flott. Amen. Ja? Amen. Ofta når jeg hører man evangeliet vil boa, og så lukkar som køyret av per automatikk, men halda som men annat det som hoppar upp i egen av mig till det här att det ständer så satt som eller på en sån ständer det enda if alltså om treta av ert just det som vi har Nilsen säger Janne åre till åre det här snurr sig om det är inte lika mycket gosset det har varit lärt inte lika mycket gosset det läser Paulus han nämner ett av flera fler och vi tror inte att han sa man Filip, han spyr himmelen, gå så leser du. Det er ikke lukka mykje hva det er for i år vi vil standa eller halda fast vi. Treita av, kunne du godt sagt, eller så sagt som det stendt her, at vi halda fast vi årene, og jeg kunne gjøre ting om det. Oi, hvor skal du? Hette farlig tid. Annars tro til åndkjøs. Hallo, hører du om det er bådskapen i det? Ja, eller er det en av de frelster, alt er frelster, jeg går rett i hånden opp, han er møter for 40 år, så gjerne, og tema til han. Nå skal det ikke bli for, jeg skal ikke bare for nek, men dette kan holde dem til dette. Annars tro og tid til antjes, tog jeg lærte ting om som mitt første til han. Hva er det han tar seg om? Evangeliet, gledeboi. Er, først og fremst, at som jeg eisen har tidsje vi, at Kristus døye fire synder okkara. Hatt her er nummer 8, hatt er i beskriften, Kristus døye fire synder okkara. Og hvis jeg hatt her ikke kan være til han lysande som stender av ljøspanelen, hvis jeg ikke hatt det kan være mynden som er brent inn og okkara vitsko inn i okkara bevursdag er Kristus døgn fyrir syndir okkara. Så sier man, ja, men hva meina du vika, hva ligger du i tui? Varst du hva synd er fyrir nekka? Ha? Varst du hva synd? Ja, vi vita ut hva synd er fyrir nekka. Vi hefa enna innar lov som sier hva synd er fyrir nekka. Vi føler okkur illa vegna syndina. Vi bjóðs ég að bæra halda okkur til samvöskina. Þú í harfinn, hann er í sunni trúfest í æsingjífi okkur, þú er þess að lóðtaldur en það eru enda úr föruskund, basaltir. Þetta er fantastisk, það er komin að reið lind og mann sjöknum. Halleluja! Halleluja! Fikum hér að nýjan hitt sem hann lötu eftir þessu reið lindinu, mitt í lóðinu. Her rennir þessum lóðstreiminn. Svo gót í sunni trúfesti gaf okkur lóðina fyrir að fortelja okkur það er hann sýr sind, það mæni vi. Og svo nevnir hann það og það og það. Ha? Amen. Svo lóðin er fantastisk. Hentan myndin som við fóa af Kristusin, mala ég fyrir okkur. Ha? Við fóa hann í hóndina, menn hvað skulle við gera við hann? Já, hún maður hengast uppbóngst hann. Hún maður fóa hægisblossi. Ha? Svo upplifaði okkur, þetta er komin inn í að kannski nýtt hús og hvað skulle ég hengast hann myndina? Og til leita etter okkur krótjókstanne. Ha? Og så suttja við krótjinn, så ferra við yfir, og þetta er hér það besta flossi, ha? Mitt á því stóra veginnum, ferra við yfir krótjinn, og så henga við myndin her. Ah!
vetade hva krokene var? Loven. Loven var krokene som mynten, enterløysingen, Kristus, halleluja. Enterløysingen fra Kristus må henge av omkron, annars hun omkron nytt. Skiljer det med? Amen. Annars blir det som det unikken før i det. Men altså, det videre frelst, halleluja, men det aner ikke hva det betyr. Det aner ikke hver i sammenhengen hver kroker vi her skal henge på. Og urslid i det, at du sier slett kroken, han henger alt han vil. Ja, det er ikke loven som han sier, nu skal du færre gjøre dette, nu skal du færre gjøre dette, for jeg oppnår rettvis gods. Nei, men vi Kristus, jeg kommer sitt inn på at her, man sier, hendene sammenhengen mittelen lov og nøyet, det er så rævlig enn jeg som fremme om det. Ja? Loven avtidgen, blir sagt. Ja? Vet du hørt det? Hvis det bare tenter Gump Channel og innmest annet, så var det noe her. Loven, hun avtidgen, hun vekk. Så siterer man det i Jesu fremme i mittelen annet, men så kom inn på det man har løtt. Hun ble ikke avtidgen. Kristus avtog ikke loven, han fullførte henne. Ja? Han fullførte henne, men i honom. Nå bare gjør vi det kun høveslinjen der, jeg skal greine det her ut. Man sier, hva det som jeg mener vi i Jesu samband? At hendene mynden som Kristus, hun må henge av angstene. Ja? Til det som loven er til, bare for jeg har krogen til å henge Kristus på, så det sånn at han bærer dette inteslige vekra som Gud har givet oss, som vi kan hitte bare etter ham. Ja, men jeg er ikke kroger vi har vært sånn, han pynter ikke nek. Ja? Men mynden som blir hongt på, takk og lov. Halleluja! Jeg får vågare i fyrre grint, så får jeg lese om gamle Adam. Helt fantastisk. Skulle hoppa helt fyrre grint ned til ørde 45. Her stender i ørde 45, så leis jeg eisende skriva, hitt fyrsta menneske, Adam, vær livande sval. Hinn sattende Adam i våren, løyvgjevande ande. Men hitt andelige kommer ikke først, men hitt naturlige, søgjende hitt andelige. Hitt første menneske er av hjørne, gjørest, hitt andre menneske er av himmelen. Som hinn gjørest ikke vær, er hinn gjørest og vi, og som hinn himmelsk ikke er hinn himmelsk og vi. Og som vi har båret mynd hins gjørest, skulle vi da eisne bære mynd hins himmelsk. Men det sier jeg, brøver, at holdt og blå kunne ikke arve rydde gods. Jeg helder arve forgangelig leike og forgangelig leike. Det er suttet vi her, det er suttet også. Hva er vi? Vi er holdt på den som er et utgangspunkt. Alle mennesker som er født enn Jesu her, vi er av genetisk et sånt avrid av Adamen. Og Adam syndet jeg, hva er det russelig jeg tog? Vi tar tjekke tjøkkenen helt til dere. Hentan synden som vi vil ha født vi. Vi kan ikke kjøre vitt om hva som kan sige. Men Herren han er kommet inn. Han kommer inn og sier, jeg elsker Adam. Så elsker jeg Gud heimen. Amen. At han gav seg selv. Disse fantastiske myntene som vi sier. Amen. Dette her er en den her synden som ganger i kjøkkenen. Adam, han omboer den som av okkar egna kjøtt. Han omboer enda den som vi drøyna sjølve at oppnåa av lovgods. Ja? Vil du prøve det? Vi prøver det alle tøyna. Nå må jeg røyna halda meg. Nå må jeg røyna tenka meg sjama. Nå må jeg røyna. Vi gjør det alle tøyna. Alle samme tøyna. De er sånn smale vever vi genger etter. En smale vever, vi kunne detta ned i lovgrøvna, men vi kunne eisne detta ned i hina grøvna at alt er synd til noe mykje, at det er Jesus i lengsja vi ordna alt, da. Han smale veveren til han som, jeg skal røyna, jeg vet og beklare at Louise Fyrtikon, han smale veveren til han som er vever er, han er kjørt at var med grøvna fram i kus, Jesus kom til bitte veien, da. En arbeid her, og en arbeid her, og det er så øyne at detta, anten høyre menne, eller venstre menne. Men Jesus, han er veveren selv. Men han vil definere over at man med grøven som litt en kvar i minne vi. Skal vi prøve, vet du vi klarer det? Takk og lov. Vi røyner og egner med igjen.
Og það var það sem Ísraels fólk, það fengið í lofuna. Og en spurningin sem reysi mig, eða reysi þau Martínusni er, að það er mennsjan, það er Adam fall, hvað kom Jesus ekki bæna veginn inn og blei krossfestur og ordnaði problemet? Er það hugsað um það? Ja. Så hei það verið svo dæðið hann nemmar. Ja. Jag har hänt, jag misstag och här är en sån klotre kom i systemet. Jesus kom till och ordnade ett problem här. Och så tar jag den här och hon blir ut i stället färdigt. Kvistja, kvöj allt det här är för att finna på att möjligt andra gamla testamentet som så ena för man finner det att det är verkligen inte gott nog att lycka väl. Vi måste göra ett nytt och jag hade också så ett lag. Vet du det kvart? Krokeren måtte lysast. Her som myndet skulle hengast og at han måtte gjerast sjålar klart fyrir dæmon. Hvert problemet er, til annars kjemur Kristus til ånds. Annars blir det bare svårt at man ikke gjør meg at han var det jeg viser her. Han måtte pensla ut hessa myndina som skulle hengast på krokeren. Halleluja, takk og lov. Halleluja, naturen må lære til att hon kan inte förlösa sig själv. Och det var det med Anna som tog han kom i lagen och han fortäller dem om hettar i standarden. Och så kommer han och fortäller dem om att vi, och så nu kommer han från Liglor, vi tryggv kunde dit uppnå min standard. Det är en tryggv som kommer in som löser troblaget. Inte en kvar tryggv, men tryggven att det här verket som godger då han rattar ut som förlösande arm, nämligen Jesus. Ja? Tryggven på det här. Och det är allt hotök som vi har hört till och kännelighet. Ja? Vi höra, ja men tryggven på Jesus, vad betyder det? Vad märker det? Vad ligger i sin här? Det är det som... Och... Synden, hon har avdukast. Det är det som lagen ger. Hon avdukar. Gosse, åkara stöva er. Vi läser att det färre till fär. Mittel andre rombrande tjej. Från att slå på rombrande tjej. Sen till er. Kväll skulle vi ta sia. Er loven sint. Bant fram och undan i ordet 6. Tåser han om att er. Att vi inte läser från loven. Ja. Visst du pröva att läsa i ordet 6. Men, och tog sier han er. Han lukar som teker upp och sier. Er loven sint. Minni jeg så, jeg kjente ikke syndene åttan vi lovene. Jeg har ikke kjent gjerne om loven ikke sier, du måtte ikke gjernast. Og synden slapp nu fram et, og virka i vi bovun, alt syns gjerne i mer, du åttan lov, er synden deg. Og hva, ja, du sikkert lyser der og sier, ja, men hva det han mener vi? Han mener vi til han, og alt gamle som heter vi är nere enda mannen, jag fortäller hon att vi klarar det inte själv, vi klarar inte att sikra över hesson fallen, hesson gamla naturen som ögon, vi äcknar mig. Ja men prövar den här till, ja. Tjockfullt, nästan ödlveren, röjner vi äcknar mig att sikra över hesson gamla tjöten. Ja. Det kallas religion, hvis du bara gärst heter, du bara tänka avlade tjöten. Jag pavan som Luther hänger upp mening av sig, va? Nej, visst du bara rintar, visst du bara betalar, visst du bara hjälper mig till att bygga Petruskyrkorna och så är så blir det problemet löst. Det är ståligt. Kolla svärtligt. Verlagen är han, det är bara en av mynten som Gud sätter fram, som säger det är hettar som det är snurrsjön, det är Jesus Kristus. Og ungen annar som det snur seg om. Halleluja. Amen. Takk og lov. Ja, kjenner jeg det bare så. Vi trygg. Abraham, han er troverkeid. Det stender om avkom Abrahams. Det stender ikke enda i Galaterbrand, også om det. Det stender ikke avkom om, det flere tal, men avkom med en tal. Han tar seg om Kristus, som er det her troen avkommet. Og alle tei som vi hese trunne, er bøtten hans, bøtten Kristus her, hvor det? Det tro er vi trunne. Ja. Vi bløver, jeg sier her, troer bøttene. Abraham troer gode, og det ble råknet noen drattvis. Og med den andre,
skulle komma sin nere hjörna. Heter troplikar av synd. Ja? Jag vet inte alla troplikar av sin gamla köten, Jokon. Vad gör vi mitt då? Verlagen är att hesen gamle Adam, han är en syndare. Och han får alltid att vara en syndare. Och God, han får inte, hans planer är helt en annan än det som vi vanligtvis vill göra till en troplikar, nämligen att röna böta om troblad. God för inte och röjner att böta om Adam. Han ger bara allt. Och till er att komma in och säga, ska vi bara dräpa han? Vad säger du? Ska vi bara dräpa Adam? Tog? Visst är han som blev lockad av djent är dig? Ja, men så är det inte problem. Hattar, vad jag gör öllis ned, där man inte är med, men jag citerar bara ordgods. Ja? Han kommer in och säger, enasta lors, och vad tror på läggen är, att Adam blir krossfäst. Och nu är vi tjade efter i rumna. Nu är vi efter det här. Toi! Gosse, när kom det liv ut under livet? Ja, det är bara väl ett, vi har bara ett liv, ja, okej. Okay. Gammalt eller nytt? Ja, det är nämligen det som är troplats. Jag har ett gammalt liv, men God bjöd mig ett nytt. Och den nytta kan inte komma in, och den gamla dör. Och kvart är den nytta livet? Kvart är den nytta Adam? Nu sitter jag efter frågan 15, va? Den nytta Adam. Som kommer in och säger, nu är det han som ska leva, men det tredje är den gamle dojer. Ja? Den gamle madocha, för att han nutcha ska kunna leva. Halleluja! Hur ska hända det här? Det händer i tryggv. Vi tryggvar dig. Av det årgått sida, så tryggvar vi dig. Att det är Jesus där snurr sig. Nu är det att Jesus ska leva i min löve, och det gamla det skal jeg råkne som dekt. Nå sitter vi etter om brev, ja? At jeg råkne meg og i trygg degen, så la sånn her, at synda lika meg, dette gamle lika meg, dette her som vil synda alle tøyene, at jeg skal til åndsgjørest. Det vil til åndsgjørest. Vekna til at jeg råkne meg degen. Halleluja. Ja, men alltså, det har hört detta bilda. Särskilt är han, att Adam, han kan gott bli ett god. Adam, den gamle, han kan gott bli ett god. Men God säger, jag hör inte på Adam, jag vill inte höra någon här. Jag vill inte höra gamla Adam. Jag har funnit bättre vän. Jag har funnit en nutjan Adam. Mm-hmm. Och titta nutjan Adam som God lortar efter. Kristus. Det är han som God har sett fram. Detta är mynden. Detta är det som det snur sig om. Jag hör bara Kristus. Ja, men hur ska Jesus kunna komma fram för God? Hur ska det kunna söka hans rasjon? Bära en mat. Ui Kristus. Att vara ui Kristus. Det är det som gör det. Att jag kan komma fram för Guds rasjon. Jag kan komma och du kanske säger ja, att jag är så franskt. Jag förstår inte ordentligt vad du menar. Och hade det här mitt strujas vid, trycker vi er, tar vi er att luta med ivet till Kristus. Fantastiska sanker som vi som blev så geniala här. Att vi tar vi inte att släppa som gamla. Vi tog kväll nu visst inte rikar. Så stannade jag här i Purong, så är vi är frasagt med allt det som är annars dame grulliga väl med livet. Så stannade jag i Purong, torri är att lyda mot liv i vid Kristus. Ja, torri är det. Eller rejst är sådana synderna i mina liv. Ja, nej, det är bara spurningen här är fettlig efter. Det är bara spurningen här är det gamla som kommer fram efter. Ja, tjata det. Ja. Så gänkar vi till en ötte här och reas av den själva. Och verkligen är han att vi gör det och går runt. Det är slett inte det. Men tryggven
Hon tíðrættar álitið sem sigir, nú lúti ég mútt lúf yfir til Kristus. Nú gefi ég mig yfir til Kristus. Halleluja, takk og lov. Halleluja. Jeg citerer i Rombrau 6, ordet 6, Johannes. Skal du bare lykke og prøve å lese det ene partiet? Rombrau 6. Men nå vi lost fra lovene, vi til at vi deg fra tog som fyrhelt og konfenka, så vi tjener av nødja hatt andans, og ikke av gamle hatt bøkstavsins. Og så citerer jeg i kjønt i ordet 6, Johannes. Skal du si det? Skulle bare si at loven outdation, men hun ikke outdation. Knadjen, han må være her. Jeg må henge myntene og angsten. Men verleggen er han, at nå tjener jeg ikke ved å si, nå må jeg hette, nå må jeg halte sabbatsbøye, nå må jeg djeva sås, nei, og nå må jeg ditt, og nå må jeg datt. Det er ikke det som styrer du. Det er reliefen som alle myntene er sett opp i måte, at du klarer ikke å halte det her. Skulle bare at jeg kan fyrsta på, skulle prøve at jeg, vet du hva jeg kan fyrsta på her? Jeg sitter omtalt på hvor Luther droppet jeg fyrsta på, han begynte vi annet på. Ja? Fyrsta på etter, jeg i Herren god tunn. Ja? Luther sier, du må ikke være ære godere enn meg. Det er noe som nasse setninger du. Men han, altså, aller fyrsta på jeg boss, jeg i stjåre, ikke bare generelt, men stjålen sånn her. Jeg har en god tun. Halleluja. Og god, hva er en god? Det er alt det som du budgeter her. God sier, det er et du skal budgeter her. Jeg har en god tun. Klarer vi det? Klarer Adam det? At jeg overholdt denne bøyen her? At minnes det alle tøyene? Leser det gamle som heter, alle min jøgnen minnes til at jeg har en god, så til kunne minnes at jeg har en god, og ikke mye, det har hørt om disse duskene, hvor duskene var det her, for at jeg skal minnes at jeg har en god, første på. Ja? Klarer Adam at jeg vil handle det her? Nei, han klarer det ikke. Men skulle ikke være røyne å prøve treene sin der? Ja? Kjenner det, ja? Verleggen er han, det er en måte at løse og tro på lagene på, det er til at Adam dør. At man lever krossfester ved Kristus. Ja? Hva er det mørket til at jeg blir krossfester ved Kristus? At råkna seg, og vi kan godt gjøre det sinter uttårselet, ta i frestingen kommer opp. Ja? Hva gjør vi via da? Det første vidt av det her, det er ikke fremst som kommer av en utan mandig menneskeslig, ja? Det god som fremst der? Nei, det ikke god som fremst der. Enig hver fremst der, da han vil dreie noen lokkaver, av sin egne kjent. Kjenten, det sin gamle adel. Ja? Ok. God? Ja, men hver god blander du på i? Det sender om at god, han løver ikke at vi vil fremst der uten det som vi er med. Men han ger saman vi frestingene. Jeg har hørt det ikke at du sier det. God ger saman vi frestingene. Eisne utveien ur henne. Halleluja! Ja? Amen. Ja, men hvor var det du sier? Hvor fresta er? Hvor var det ikke? Hvor var det som ikke fresta er? Hvis det var så leisen her, at vi bare ble fresta som andre. Alt det som vi roer oss plutselig kommer der fram. Vi er så fattelig som mennesker, jeg vet at en stein etende blir svøk hvis alle skrædelsbrannene blir åpnet opp på en måte, på en gang. Sånn er fattelig i rojøkken. Minnes det senest vi vet også om hennes 13 trinene nye som leser om nye hjertens djup, ur hjertet menneskens koma, ytler også med sila, ikke hår, mandrapp, stolter, hevesjuk. Ja, 13 trin, Markus sier, nye ur menneskens hjertet. Herren er trofastor, stikje fyrir stikje a vysa okkom, gos vid gamle Adam i verlegan er. Ja? Halleluja! Så trofast er han, og han sier, ikkje for neitt, bæra pikkelsen til, ja? Ja, men altså, er god blanda var på i frestingina, han behøver seg ikke frestast til ordnet du sjolv. Einast han gjør, det
Det är lugnt att öppna skrädelsmannen och låta akkurat passa allt så stinker en jämbor sig ur och säger, vad gör du med det här? Ja? Det är det som loven, det är enda man i loven, det är att fortälla oss, vad gör du med det här? Vet du vad svär det är? Kristus svär. Kristus. Evangeliet, glädje, bådskapet är hessen för det första. Hövets överskriften, nu citerar vi att början är för den 15. Är Kristus döje fyra synder ochkara. Halleluja. Skulle vi snacka om synd? Ja, vi skulle snacka om synd. Vi kunde gå att pensla synd ut. Vi kunde jotta synden i för garnören och ha kvui. Tui är kroken som vi skulle hänga mynten och han var rätt tryck. Mynten man spelar detta nya sidan. Ja, jag hänger också bror för jag sa nej, så gru den enkla lyga. Vi skulle om Moa komma in i för att flytta till bjärgaren. Flytta till frälsaren. Ja? För det är det som Jesus är. Och kvarja för vi kommer till kors i Jokon Kjallvån, kvarja för blir Kristus ännu större. Ja? Som frälsaren, som bjärgaren. Och i åkara liv. Är det gott? Ja, det är. Och jag vet att det har blivit sin tro på tjaman och hettar och hattar. Då säger jag, jag har hört att det är hundra fler. Okej? Och så gånger vi Adam-projektet. Och så gånger vi som löven om röjner du har pyntat på Adam. Ettla röjner till konstant att flytta till frälsaren, till bjärgaren. Och leva hansaren nutja löv. Nutja lika löv. Och så gör vi det här. Vi les, vet vi, stöv och halte till hans herra. Ta en så frästen som kommer av, vad gör vi så? Så ser vi det i djävulen, är det dig i fjösen här? Är stein dig i fjösen här? Ja men, så ligger det och bopplar här och, ja men hej den är inte mer dejligt och, ja? Vi tar här va, trunna att säga, och inte bara trunna men dröv, tårer du va, att säga. Er deyr í fjast nær. Og Kristus er deyr í fjast nær. Men hví skal eg nú ta? Hví ja, det er interessant. Hví skal eg nú ta? Nei, eg stóð alltaf um tíð. Ja, eg fylgja lampan um kvarta so fer. Tøy han leiðir okkum nýr og í okkar eigna hjarta djúp. Stí fyrir han tekur ikki öll trinn í senn, han tekur alt trinn í senn. Ja, ett trin så visar han upp honom. Och tusen strujer som synderna. Då huxar jag ut, alltså här du bara förlater mig. Vi hörde en Daniel Wittesburg, Janne, tror jag han. Om att det är att man följer nu att det är sån ägg som, inte det? Ja? God är trofast att leja honom. Ett trin och sen. Och så visar han upp honom. Kvart gör du vi heter det? Och han spyr upp honom en eller fler. Kvart vill du göra vi är där. Ja? Ja men alltså, du varst svärre. Samma svärre som sust. Ja? Men tror du dig för i hetta trin? Tror du dig att jag kan förlösa det att trin är det? Människan, vi är som läker. Ja? Lukta, nej. Vi är som lå. Vi är som lå. Lä om man har lä. Man finner det långt in i den läken man kommer. Det ser ut att bli värre och värre. Ja? Kvui, det eier okkar åpnast i fyrir okkar sjolv. Lauen, hon pumpar upp imot i okkar meir og meir. Ja, men altså, jeg held at det skulle gange hinne veina. Vi bara, bara føler at man bara betri og betri og betri, ja? Nei, vi klara meir og meir, og vi vekst i disse trunne, så klara vi meir og meir av hans her som blinkar framme fyrir okkar av lovene, som sier, hva gjør du vi etter her? Halleluja, sjandere. Og hva hender? Jo, vi kunne be tryggva akkom enn eina fyr til din krossfesta. Halleluja! Vi kunne djeva akkom enn eina fyr iver til Jesus Kristus som døye fyre syndina. Fyre synder okkara. Na, hesa som kommer opp. Det tror vi oppleva det som vi oppleva. Du ikke halta til han, bare at du blir frelster så før du ånka det blir frelst av rett. Frelstingen, og hun ordner seg selv. Hun kommer fra oss der, leitjen under nu, ja? Et leadret og et leadret. Det kommer sur. Og Herren, han lønner deg, så fyllt seg hans lampen om hvert av så fyr. Han leier opp og nyer, og jeg har djupet her. Ja?
Ja, dit is heel erg goed. Halleluja! Oh, heel erg goed. Amen. Je trikken. Amen. Trikken we zo'n jerta. Trikken we wel? Ja, je trikken bij Jezus. Ja, wat doe je dan? Ik had mest je dat trikken bij Jezus. Ja, dan het heel, ietler antar, dat trikken we dan hier. Dat zelf, dat reist dan. Att han döje, vi må tryggva det att Jesus Kristus döje 4000 synder. Och vi tryggva det alla tygena. Inte bara sådär att jag må och ja, nu får jag vara färdig, nu har jag stickor antligen och löta. Men konstant ett liv och Jesus är trunne av Kristus. Halleluja. Att finna lampen om. Jesus själv som lampgods, han gav det fullkomna dömi om hva merker, hva det merker at fylte. Han sier, jeg gjør det ikke uten det som er som ikke feiren gjør. Ja? Jeg sier ikke uten det som feiren blir med seg. Ja? Han gikk i andan, han var drivende av andan, enda ut i øyemørsene, hallo, altså andre nærske vilster, altså. Nei, han ble drivende ut i øyemørsene. Hva ble han her? Frestaver. Ja, men altså, hallo, kunne vi leies av andan, kunne vi være blive såleis nær, tåra vi, tryggva vi, at vi kunne ivergjeve oss sånn, at vi simpelthen, vi ble leid av andan. Kan jeg merke det? Vi tar andan sier, nå skal du få møte i glede på. Så først har møte i glede på. Eller tar andan sier, nei, du skal stegne for det, så skal du gjøre hit. Eller tar han sier, og det er sånn jeg ting, vi akkurat daglig det egentlig, ja, at vi lærte okkon, at vi hever seg øyrene, andelige øyrene åpen for det, at vi blir lett. Og ved at vi lett av andre noen, så vi ikke under loven. Så vi fri fra sånn her, det som gamle. Toi, at Herren han leier okkon, han leier okkon søgnu igjen. Og hans herre vever en krossfestingar vever. Ja? Hans herre vever eiter, ta i frestingen kommer opp, ta i djentren boblaren i øyekon, vi tar hava trygg og dervet til å si han, er det deir fra sånn her? Gamle Adam, han er deir. Vi er ikke out, vi begynner å diskutere det, ikke begynner å diskutere hvis jeg er det, han er en liknar. Men legg handen av han, la han minst strøye at Adam er deir, og gjør ikke mer, som sitter i jobba, gjør ikke mer. Minst til han, at det gamle, det er delt vi Kristus. Amen. Halleluja. Tåra vi det. Ja? Tåra vi det. Jeg betrykker åkken iver til det her nødja, denne nødja leika løfs som han har givet åkken et liv. Halleluja. Rombrav 6, ørne 4, bakka Pikkelsen til atter. Jeg leser at om dop er... Skal vi snakke dop? Nei, vi har snakket om dop nok så ofte. Det kommer sin til fram i jane. Men her stender om dop. Rombrav 6, gjør du fyra, vi å ta griven vi honom, vi dopen hon, til dejan. Fyre at ans og Kristus var restur opp fra hinnom dejo, vi dårdfærisens, så skulle eisne vi liva nytt liv. Ja? Til det da? Og Jes navn? Som är Färgens son och Heliga Andras namn. Det är bara titlar. Färgens son och Heliga Andras, det är bara titlar. Sin namn! Amen! Jesus! Det är så läst det natt i Apostlasöden. Tack och lov för det. Alla människor, det är förstått sammanhang. Tack och lov för det. Men kvart snurr det sig om, vi börjar begriva. Och att ting som är begriva, hur blir det begriva? Det är det. Det gamla blir begriva. Fyre tansjen og gosse og i kvarion, vi får ha dagt i Jesu navnet. Det vil si at vi vil ha begriven og i hånden til hans herre. Og så leis det her, det er nødja løyve som han gjør akkurat, kan ryse opp. Det er en dårlig ferie som vi opplever. Det er ikke ofte en grunn til at vi er så reellig glede av at jeg møter, ja. Det vil oppleve disse heilige andrens gledene, disse dårlig ferie. Takk og lov til at vi livet, det er nødja løyve som han er givet akkurat livet. Ja, jag synd var väldigt lite det att jag har så jävla en som bobblar om det löver. Men vana det är skilt om kan se man hänga träd. Vana det är finns ju akkurat pickles under träd om hur kan i livet han nutja löver lätta gamla
Det er dekt ved Kristus. Jeg råkner meg som deian i Kristus. Er det ikke kvante, sier Paulus. Ha? Kvante er vi eneste det, så lever Paulus enn den deia Kristus her. Så det er sånn her, at han nødtja, den sætten i Adam, kunne være at han som levde, og i hans her løyve. Halleluja. At jeg vil ikke langer jeg som lever, men Kristus som lever i mer. Ha? Og løyve som nu lever, lever jeg, vi trunner, vi trykker på hans her. Det er stedet vi trykker på Jesus, men den enske versjonen sier faktisk, vi trykker på Jesus. Det er hans her trykk. Han er i fullkomna trykk. Han kunne slippe ødlån av hans her egna vilja. Så tror du ikke at Jesus kunne bli i tallegg i ånden av enkelen komme og forløse han, be han stå igjen problemet? Det kunne han gått. Men hva gjør det han ikke til? Då han hade lite sig iver till vägen. Han tålde att lyta sig iver och läta sig näckna av en kross. Halleluja! Och ett svar här. Och här häckas man spott. Och så läser han huxar till ett håll. Jag kan inte föra frasiga med alla dessa glädjerna. Jag kan inte föra frasiga med alla dessa värdena. Att värden har haft möjlighet att göra mig. Jag kan inte föra säga nej till det. Jag såg ju ut som en idiot. Ja? Nettopp! Tror du det? Tår du det? Jeg lærte det krossfeste ved Kristus. Ja? Vi har vært valgt å bli et halvdøk i ånden av englene og sier at jeg hadde tøy mye, at det var alt tøy mye. Ja? Vi kunne godt. Vi hadde fri av viljen. Men Herren kommer, og han kaller dere og sier, vil du fylse lampene? Vil du fylse hånden som fri vilja lærte seg nøklene av krossen? Ja? Jeg mener, dette jobber så enkelt. Bøy jeg trykker det her, så. Skal du trykker deg an? Takk og lov. Amen. Amen. Halleluja. Herre, vi takker deg, vi pryser deg, vi året ut. Å, året ut er så satt. Det er en sannleggje som alle tøyene åpenberes for jokken, Herre Jesus. Så vi byr bare om at Herre Anden skal åpenbere deg for jokken, Herre. At oppløse ei og hjerte okker, at det skiljes av vånene. Åh, Herre, vi takker deg og pruser deg og lover deg for deg. Jesus, du er bare, og Herre, jeg navn deg. Herre, forløs du mennesker, Herre, til å bli om, Herre Jesus. Mennesker som er bonden av synd, Herre. Åh, kom du bare og vise åpenbering om at fylte seg til krossfesten, Herre. Jeg vil ha deg i fri av synden, Herre. At dødje i fri som gamle som plava deg, Herre. Halleluja, til å bli om, du er bare, og Herre, jeg navn deg. Amen. Amen. Halleluja. Jesus. Takk og lov. Halleluja. Takk, Jesus. Amen. Hvor sitter du sammen? Jeg kommer til å synge sammen. Jesus, for du kjøler. Ja. Takk og lov. Takk, Jesus. Jesus är bättre med kärlek än du är jag vill ha. Yeah.
Vigvada. Amen.